I denne videoen så har jeg lyst til å snakke om alkohol og rasisme. Hvorfor blir enkelte mer aggressive, mer ufine, slemmere under alkoholpåvirkning enn andre? Det det vi skal se nærmere på. Og bakgrunnen for denne videoen, det jo som dere skjønner, denne hendelsen som ble beskrevet i media i går, hvor den sterke og modige unge kvinnen Sumaya Jirde Ali beskriver en veldig vond og sår opplevelse som hun hadde for noen uker siden. Hun var på byen sammen med en venninne på en kafé eller bar, og så kom da den kjente komikeren Atle Antonsen bort og hadde veldig ufin atferd. Han hadde nedlatende kommentarer, kom med rasistiske ytringer, og da også beskrevet at han hadde en aggressiv fremtoning. Dette gjorde selvfølgelig stort inntrykk på Sumaya. Det uten tvil en veldig vond opplevelse, og hun har da også politianmeldt denne hendelsen her. I ettertid så har det kommet en unnskyldning fra Atle Antonsen som han publiserte på sin Facebook-side, hvor han egentlig legger seg helt flat og ber om unnskyldning, men hvor han også snakker om at det var alkohol inne i bildet, at han var beruset, og at det var kanskje et forsøk på å være morsom. Jeg kommer litt tilbake til denne unnskyldningen fra Atle Antonsen senere i videoen. Det som med alkoholrus at det påvirker jo folk ulikt. Noen blir triste, andre blir oppstemte og lattermilde, mens andre igjen blir aggressive og slemme. Og forskning har vist at alkoholpåvirkning det øker uttrykk av rasistiske fordommer gjennom henfall til rasemessige stereotypier. Og forsøk har også vist at dersom man fra før har negative fordommer, så vil alkoholrus øke uttrykket av disse tankene. Det som med alkohol, det jo at det hemmer våre kognitive funksjoner, altså våre høyere mentale funksjoner i hjernen. Du har ikke full kontroll på deg selv når du blir beruset, det sier seg selv. Men forskning har også vist at det visse risikofaktorer som øker sjansen for aggressiv atferd under alkoholpåvirkning. Og de risikofaktorene, det da dessverre det å være mann, det gjør at det høyere risiko for aggressiv atferd. Såkalt binge drinking, det vil si at man drikker veldig mye per drikkeepisode i stedet for å drikke jevnt gjennom hele uka, som for eksempel franskmenn gjør. Hvis du fra før har en sint personlighetstype, så øker det risikoen for aggressiv atferd. Hvis du har underliggende irritabilitet, eller hvis du skårer lavt på empati. Og så har også forskning vist at det et helt spesielt personlighetstrekk som hvis du mangler, så øker det sjansen for aggressiv atferd under alkoholpåvirkning. Og dette personlighetstrekket, det evnen til å kunne se konsekvenser av sine handlinger frem i tid. Hvis du en veldig her og nå type, så har du en større tendens til å få aggressiv atferd under alkoholrus, men hvis du derimot har en personlighet hvor du tenker nøye gjennom konsekvensene av dine handlinger, så det mindre sjanse for at du blir aggressiv under alkoholrus. Og grunnen til dette her, det jo at alkohol har det vi kaller for en myopisk effekt. Det snevrer din oppmerksomhet inn på det som viktig for deg her og nå. Og det, blant med en tendens til å ikke tenke på konsekvenser av sine handlinger, det kan føre til aggresjon. Alkohol hemmer også evnen til å tolke andre. Det forsøk som har vist at når man inntar alkohol, så feiltolker man i større grad andres ansiktsuttrykk. Et trist ansikt kan oppfattes som et glad ansikt, og et glad ansikt kan oppfattes som et trist eller sint ansikt. Og det klart, dette gir jo opphav til misforståelser. Og så vet vi alle at alkohol, det undertrykker og fjerner også hemninger. Vi har jo alle hemninger. Hemninger med på å regulere vår atferd. Det de som hindrer oss i å oppføre oss helt på intuisjon og være idioter egentlig. Vi har mekanismer i hjernen som kontrollerer oss, og det som med alkohol, det at alkoholen svekker disse mekanismene. Så det som kommer ut av deg når du alkoholpåvirket, det veldig ufiltrert, ukontrollert og ugjennomtenkt. Det også gjort en MR-studie som har vist at alkoholrus, det hemmer spesielt aktiviteten i det som heter dorsomedial og dorsolateral prefrontal cortex av hjernen. Det var litt av et uttrykk. Dette området som forbundet med arbeidshukommelse og hemning. Så alkohol gir deg dårligere impulskontroll. Men
Forskning har også vist at alkohol ändrar inte din personlighet eller din moral. Det har gjort försök hvor man undersöker folks moralske dømmekraft och det visar sig att det moralske kompasset det förblir det samme alkohol eller inte. Så det betyder också att alkoholen gör dig inte rasistisk. Och hvis du uppför dig rasistisk under alkoholpåvirkning så har du inte kun ett alkoholproblem men kanske också problematiske holdninger om folk med annen utseende, hudfarve, etnisitet, og at det det du også bør ta tak i. Og det bringer meg tilbake til den unnskyldningen som Atle Antonsen publiserte på sin Facebook-side, og det jeg synes fint med den unnskyldningen at han skriver noe sånt som at han vet hvilke verdier han har, han har aldri sett på seg selv som rasistisk, men i lys av det som har kommet frem nå, så må han gå noen ekstra runder med seg selv. Og det synes jeg veldig bra, at han legger ikke kun skylda på alkohol eller dårlige forsøk på å være morsom, han faktisk voksen nok til å innrømme at han kanskje har noen problematiske tanker, følelser og holdninger om folk med annen etnisitet, og at han villig til å se litt nøyere gjennom det og tenke over hva han kan gjøre med det. Det synes jeg fint. Det gir håp, og jeg håper at vi kan alle benytte denne anledningen her til litt mer åpen og ærlig introspeksjon og tenke litt nøye gjennom og ærlig gjennom hva slags holdninger og tanker vi har om folk med annen utseende, annen etnisitet, og om det ikke på tide å ta tak i eventuelle uheldige og problematiske tanker rundt dette her. Det var det jeg ville si, men igjen da altså, full støtte til Sumaya Girdali som har gått gjennom dette her. Det vondt, det sårt, og dette her hendelser som setter spor, og hun trenger vår støtte, og jeg står i hvert fall skulder til skulder med henne.